Visste du at hvis du ikke spiser nok, så kan det få alvorlige konsekvenser, blant annet for menstruasjonen din? Det skal du få høre mer om i denne videoen her. Du skal også få et lite tips til hvordan du kan lage en god varmebamse. Og sist, men ikke minst, vi skal bli bedre kjent med hun her. Gjennom rollefiguren Vilde fra Skam fikk denne jenta idolstatus langt utover Norges grenser. Senere gjorde hun seg også bemerket som både forfatter, programleder og samfunnsdebattant. Jeg snakker selvsagt om Ulrikke Fahl! Hei! Så hyggelig å ha deg, Ulrikke! Takk for at jeg får komme. Veldig koselig, vet du hva? Du skal egentlig få lov til å fortelle din mensenhistorie ganske snart. Jeg skal tegne litt, men har du lyst til å gi din historie en titel? Jeg tror kanskje at jeg vil kalle den Blod i min truse. Blod i min truse? Yes. Ok. Nå ble jeg veldig nysgjerrig, Ulrikke, på hva dette med blod i min truse. Jeg håper dette blir en del av historien din etterpå. Forklaring på det. Det blir det. Da er jeg klar for å høre din historie, Ulrikke. Yes. Jeg var, sånn som jeg husker det, så var jeg 12 år gammel. Og jeg var veldig, sånn, veldig aktiv jente. Drev mye med basket og fotball. Generelt veldig, veldig glad i idrett. Gym var favorittfaget. Jeg husker ikke helt årstid, og jeg husker ikke helt hvilken dag eller når på dagen det var. Men jeg satte meg ned på toalettet, og så så jeg at det var blod i min truse. Og jeg husker det var en sånn, ok, nå har jeg nådd det tidspunktet, eller det punktet i livet hvor jeg får blod i min truse. Fikk nok med en gang en sånn idé om at dette her burde jeg jo si fra om, eller dette må jeg kanskje dele med noen. Jeg skjønte ikke så mye, bortsett fra at det var blod i min truse, så skjønte jeg ikke så mye mer hva det innebar. Så jeg bestemte meg for å tekste mamma. Jeg tror faktisk mamma var hjemme. Jeg klarte ikke å gå liksom direkte bort til henne. Så i stedet for så skrev jeg en tekstmelding, og så skrev jeg blod i min truse. Med en sånn geipe-emoji. Og så husker jeg at jeg bare rett etter at jeg hadde sendt den kjente sånn, å nei, herregud, jeg kan jo ikke. Så teit det er å si blod i min truse, og nå er jeg bare superdum, og jeg vet ikke om jeg vil at mamma skal vite det ennå, og det har jo liksom akkurat skjedd, og jeg var veldig, veldig usikker på hvordan jeg skulle si det til mamma. Så jeg angret liksom med en gang. Jeg fant ut hvor mammas telefon lå i leiligheten, og så slettet jeg den meldingen. Men Ulrikke, du er 12 år, du har fått mensen, vet ikke så mye om det, men visste du hvordan du skulle løse situasjonen med dette med bind og sånne ting, eller? Nei, jeg gjorde jo ikke det i det hele tatt. Jeg hadde aldri snakket med noen om det. Mamma hadde ikke fortalt noe, men det jeg endte opp med å gjøre var jo å ta truseinnlegg. Ta veldig, veldig mange truseinnlegg i underbuksen min. For å prøve å tette igjen helt. Men det fungerte jo ikke i det hele tatt, så jeg blødde jo igjennom. Og det var først da det var noen som oppdaget at jeg hadde fått mensen, for da fant stemoren min ut at veldig mange truseinnlegg hadde forsvunnet, og hun hadde nok funnet underbuksene mine også. Og det var liksom 3-4 dager etter at jeg hadde fått mensen, da. Så det var først da noen visste det. Annet enn meg. Synes du egentlig det var litt vanskelig å snakke om mensen til liksom mamma og stemor? Og var det liksom ting med mensen som var flaut og vanskelig? Ja, det var flaut og vanskelig fordi jeg visste veldig lite. Men det var også flaut og vanskelig fordi jeg kjente på at liksom alt det som innebar det å være i puberteten og den overgangen fra barn til voksen, og spesielt barn til kvinne, og få pupper og plutselig få evnen til å kunne bli gravid. Det var så mye som på en måte jeg ble konfrontert med da, ved å få mensen, så kommer alle disse andre tingene. Så det ble bare en sånn, åh, jeg vil bare aldri forholde meg til mensen i det hele tatt. Ulrikke, du fikk en ganske tøff tenåringstid, for ikke så lenge etter dette her at du har fått mensen, så blir du syk og får spiseforstyrrelser. Hvordan var forholdet ditt til mensen da? Sånn, i ettertid nå, så ser jeg på den spiseforstyrrelsen min som en måte å på en måte stoppe aldringsprosessen min. At jeg synes det her med å liksom komme i pubertet og bli kvinnelig og være seksuell og bli sett på av andre gutter og så videre, at det var så vanskelig at jeg på en måte
valgte å bli syk for å stoppe denne, altså, og ville stoppe å vokse da. Så mistet jeg jo mensen en periode gjennom at fordi jeg hadde spiseforstyrrelse. Det er jo ikke alle som gjør det, men jeg mistet det en periode. Og det synes jeg nok egentlig bare var veldig fint. For jeg likte ikke mensen. Det var ikke noe jeg ville forholde meg til. Og for å slippe det var også liksom, det opplevde jeg som veldig positivt. Også fordi jeg jo ville være syk. Men Ulrikke, jeg vet at hvis vi spoler noen år frem nå, så begynner livet etter hvert å bli litt bedre. Du får hjelp, og etter hvert får du mensen. Fortell litt om det. Ja, det tar jo 4 år. Så det er rundt når jeg er 18 igjen, så får jeg mensen tilbake. Og da har jeg fått mye hjelp fra foreldrene mine, og gått mye terapi. Og begynte å liksom føle meg frisk, men det tok litt tid før kroppen fulgte etter. Når jeg er 18, så kommer den tilbake, og det følte jeg som en veldig stor mestring. At kroppen på en måte var tilbake til der den skulle være. Det var et friskhetstegn. Det var en bekreftelse på at jeg hadde gjort noe riktig, da. Ulrikke, fortell litt om hvordan var det å få mensen som 18-åring, da? Det var kjempefint, men det var også en ny opplevelse. Jeg måtte jo lære meg liksom, hvordan er min mensen, og hvordan påvirker min mensen meg. Så det driver jeg fortsatt å på en måte øve meg på, da, å være nysgjerrig på min egen kropp, egentlig. Hvordan kroppen min snakker til meg, på et vis. Ja. Ulrikke, tusen takk for at du delte din historie. Veldig godt å høre at det gikk så bra til slutt. Men nå har du jo satt her og delt din historie med veldig, veldig mange. Er det noe du tenker at flere bør gjøre? Bør vi snakke mer om mensen? Og ja, jeg synes vi må snakke mer om mensen. For meg, jeg kjenner fortsatt at det er vanskelig å prate om. Og da tenker jeg det er ganske naturlig om det er flere som synes det. Og da, om jeg kan bidra litt da, med å ikke gjøre det så skamfullt å prate om. Pluss at jeg utfordrer meg selv litt, så er det veldig positivt. Det er jeg helt enig med deg i, Ulrikke. Og nå skal det bli mer mensenprat. Du skal få lov til å dele dine 4 beste mensentips. Yes! 1. Kjøp deg en varmeflaske. Jeg sliter i hvert fall veldig med vondt i magen når jeg får mensen. Og varmeflaske har vært banebrytende. Fortell noen at du har mensen, både for å normalisere det for deg selv, men også for å normalisere det for de andre rundt deg. Gi deg selv slack. Du trenger ikke å få til absolutt alt. Og mensentips nummer 4. Hvis du har det sånn som jeg hadde det, hvis du sliter med spiseforstyrrelser, oppsøk hjelp. Det kan jo hende at mensen da endrer seg, eller at det er en rekke konsekvenser som oppstår, men jeg er ikke helt sikker på hvilke konsekvenser som oppstår da. Kanskje det påvirker når du får det? Jeg tror kanskje for lite matinntak kan gjøre over en lang periode da, at du får mindre mens, og kanskje liksom, i verste fall mister den. Jo, det stemmer faktisk. Spiser man ikke nok til å dekke energibehovet sitt, så kan rett og slett presset på kroppen bli for mye. Og det kan noen ganger føre til et endret menstruasjonsmønster. Har en for eksempel spiseforstyrrelsen anoreksi, så er en ekstra utsatt. Å være spiseforstyrret, det betyr å være opptatt av kropp, vekt og utseende. Spiseforstyrrelser, det er en psykisk lidelse. Og den som har et forstyrret spisemønster, synes ikke bare det er vanskelig å forholde seg til mat, men også til egne tanker og følelser. For mange kan nok det å ta kontroll over eget matinntak og vekt være en måte å få kontroll over livet på. Men visste du at kvinner og jenter de skal ha mer fett på kroppen enn gutter og menn? Blir fettprosenten vår for lav, så kan det nemlig få mange helsemessige konsekvenser, og kroppen den vil ikke fungere optimalt. Flere med spiseforstyrrelser kan, som jeg sa tidligere, oppleve det å miste mensen. Spiser den for lite, så kan nemlig det føre til at hormonproduksjonen i kroppen blir for lav, og mensen stopper da opp. Og hva skjer da? Jo, manglende eggløsning og menstruasjon fører ikke bare til at du ikke kan bli gravid, men det vil også kunne få konsekvenser for skjelettet ditt. Du kan nemlig tape beinmasse på grunn av mangel på hormonet østrogen. Har en for lite østrogen, så vil det nemlig kunne bli en ubalanse mellom noe vi kaller for osteoklastene og osteoblastene. Disse her, osteoklastene, de kaller vi forresten for beinspisere, mens disse her kaller vi for beinbyggere. Har en for lite østrogen, så vil denne gjengen her ta litt av. Og da blir det en ubalanse som fører til at den kanskje får veldig mye skjørere bein inni kroppen.
Spiseforstyrrelser som anoreksi over tid kan dermed få konsekvenser for beinmassen hele livet. Så dersom du bare får mensen en sjelden gang, eller du kanskje ikke har fått mensen og har passert 15 år, eller at du har mistet mensen i mange måneder uten at du gravid. Dette kan være tegn på at du driver kroppen din alt for hardt, altså signaler som du bør ta på alvor og søke råd og hjelp hos en lege. Trenger du eller noen du kjenner å snakke med noen om dette her, så finner du telefonen vår og chat her. Ulrikke Falk oppfordrer alle til å skaffe seg en varmeflaske til dager med menssmerter. Varme på mage eller rygg kan nemlig oppleves ganske så lindrende. Men du kan også lage en varmeflaske eller en varmepute av ting du har hjemme. Nå skal vi avslutte denne episoden med å sjekke ut en video hvor jeg lager en varmebamse. Tusen takk for at du så på! Nordic Family!